Hvis ikke du åpner, så er jeg klar. Sjefen i dag beklager at ungene på Gandal skole fikk halda i ekte våpen i går. Da besøkte Heimevernet skolen for å forberede elevene på en stor øvelse i området. Nok! Ok, hva skal jeg gjøre nå? Åja! Åh, kutt! All you have to do is to be ready for some action now. My desire, I feel that I'm on.
Eiffeltårnet. Jeg kan ikke ha det varmeste. Kan jeg få se hva du har? Vel? Og hva heter det der for noe? Smilfjøs. Jeg vet ikke. Nei. Hvordan gjør du det? Jeg vet ikke. Jeg fant den. Går den å se sånn da? Jeg ser ikke noe alt. Jeg ser en svart strippe. Ta med deg regnstyret. Det blir å bli møtt!
Ja, men det burde bli mørkt nå, Nissa! Nissen ser deg mørke. Det går. Nei, vi kan ikke komme i mørke! Så nå ser vi ikke! Ha det! Men det minner jo litt om katedralen i Barcelona. Sagrada Familia. Sagrada Familia Leol. Han trappet så hardt at... Bygde det! Han trappet så hardt at... I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Brains. Jeg ser noe. En lille armefinger. En lille armefinger. En lille Ja, vi elsker. Ja, vi elsker dette landet som bestiger. 16 mann går oss. Og så, yay, applaus! Du må bukke. Nakkefis. Den rareste nakkefisen i verden. Jeg gjør det altså. Put the cookie down! Oi. Ja. Men Fredrik, jeg tror vi er ferdig nå. Men du kan jo vise det her når du skal gifte seg. Jeg lærte konfirmasjon!